kom igjen nå, herregud, du er jo... Må du? Må du hele tiden? Kom bort dit! Heia, Fritz og Terje. Vi er ansatte av Freiland for å gjøre klart for kamp, hovedsakelig splash-kamp. Vi gjør klart både husene, vi gjør klart bolene, vi gjør klart teltene, og det må gjøres i god tid før kampen, ikke sant? Sitter du og spiser? Spiser du den siste wienerbrøden nå, Fritz? Det hadde jeg sparet. Her sånn har vi jo flimra. Det er på en måte hovedhuset da, her på splashkampen. Og det viktigste med flimra er at det skal være hjertet i kampen da. Du skulle ta de der bolene. Du stod der og gjør det. Her enda så har vi inne på flimra. Og her skjer en del morsomme ting. Du kan godt være med oss og se. Fritz og jeg ser ofte på disse showene som er når vi har hatt kurser. Hva var det beste du så, Fritz? Med hiphopen i hvert fall. På Splash Camp så er en del sånne ting du kan gjøre. Det er film, det er dansing, det er musikal, det er minus manus, det er dubbing og film. Skal vise deg litt av sånn dubbing her. Hvis du nå mimer nå, Fritz, snakker uten å lage lyd. Ser du rett inn i linsa, Fritz? Mm. Hei, jeg heter Fritz. Jeg har akkurat fylt 65. Har alltid likt katter med lang pels og fjordlam. Nå kan vi stoppe. Som sagt, så er Fritz og jeg halvbrødre. Fritz jobbet lenge i ferskvaredisken på Meny Ramnes, og jeg har vært veldig aktiv innenfor det frivillige arbeidet. Jeg var lenge i Røde Kors, og satte sammen sånne krakker. Jobbing! Yes, da er det bare tid og veien for Fritz og meg. Da skal vi rett og slett stå på, så det blir klart for ungene 8. til 13. august. Ikke sant det, Fritz? Få se, er det min cola du driver og patter på nå, Fritz? Dette er ikke det! Dette er ikke Fritz! Så det er sikkert! Sikkert er det på min! Ikke nok med at du tar vinnebrød, Fritz! Faen, er det dumme cola, og så går du inn. Den kanten er forresten min, Fritz. Det var min flaske. Slutt å gjøre dette, da. Gå rett til sparekassa, nevn.